Nå skal vi se på et helt enkelt lampesett, 3x650 watt Fresnel. Vi kommer i en sånn trillekoffert som det her, veldig praktisk. Og så kommer det med tre stativ, sånn som det her. Det kan stabiliseres med å legge sandsekker nedpå der. Her på toppen er det også et kamerafeste. Der kan det festes både kamera, lysutstyr og forskjellig annet rart. Lydopptaker. Men akkurat nå skrur jeg på den der svarte beskyttelsehetta der. Her har vi låvedører. Tre sånne sett, det legger jeg til sides. Her er selve lampa. Den setter jeg der. Og så følger det med en bøyle som skal stå her. Og så følger det med et filtersett og pære. Men først skal jeg montere bøylen. Da skrur jeg av den lille skruen her. Til det her så trenger vi en liten skiftenøkkel og en fastnøkkel nummer 10. Så er det et lite triks. Ta ledningen gjennom bøylen sånn. Det sparer ledningsfestet der hvis noen rykker i ledningen eller tråkker på ledningen. Ok, da fester jeg den klemma der. Så er det en skrue på bøylen som må festes ordentlig. Da skal jeg sette på lampa. Det lokket her får man opp med bare et lite press, sånn. Og her er lampeholderen nedi der. Når man skal sette i lampa, så er det litt viktig å ikke ta i den med fettete fingre. Derfor bruker jeg en liten klut. Lampa skal helst være helt ren. Sånn. Og så kan man sette på låvedøren. Det er litt av
klemma der, som man bare tar til side. Og så bare sløyder man låvedøren på plassen og setter på klemma der. Det er en skrue på baksiden her som man bruker til å fokusere lyset med. Da gjør man bare sånn. Så kan man regulere tilbake og få mer spredt lys. Du trenger ikke nødvendigvis en dimmer, men det er fint å ha en dimmer. Da bruker jeg i dette tilfellet bare en sånn her. Eurolite, heter den. Eurolite. Da kan man regulere lyset opp og ned, og man kan regulere lyset med låvedøren, sånn. Filter kan man bruke på den måten her. Det her er et sånn diffusjonsfilter som sprer lyset litt og hindrer at det blir så hardt. Halogenet har jo en nokså varm farge, så hvis du ønsker å tilpasse det litt til dagslys eller lysstofflys, kan vi bruke et blått filter.